Nei, helt strålende. Det er utrolig deilig med en sånn seier når du har holdt på å jobbe og slitt i nesten 90 minutter, så skårer vi to mål på slutten der. Helt konge. Fortell om skåringen din. Nei, det er jo Jonas som serverer meg på første stolpe, på selvfart. Så det er bare å sette han i nærmeste. Så det er sykt deilig. Ja, vi hadde flere sånne lignende angrep, men da traff ikke innleggene helt. Nei, men det er nytt. Vi må være tålmodige, og da sitter det til slutt, og det gjorde de i dag. Så nei, helt strålende. Og utover mot slutten her, da kjører vi over dem. Ja, vi gjør det. De blir vel luft og går vel ut av det etter det første målet, og da har vi mye ball etterpå, og så får vi i tillegg målet til Mike der på slutten, og det er helt, helt fantastisk. Hvordan var det for deg personlig å få den skåringen? Det er klart det er alltid deilig med skåringer for alle fotballspillere, og det gir selvtillit, så nå er det bare å fortsette. Og to seier på de tre første, er det godkjent nå? Ja, det er godkjent. Det er klart den første kampen, men nå har vi glemt det, og nå ser vi bare fremover, og nå er vi i god gang, hele laget. Nå følger vi opp hjemme mot Ålesund. Ja, det blir en tøff kamp, men vi får suge på karamellen i kveld, så får vi tenke på neste kamp i morgen, og over i morgen.